lytter til Rekrutteringsrådet med Sverre Haugen og Ida Charlotte Fehn. Podcasten hvor du lærer mer om rekrutteringsfaget. Produsert av rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Ida? Ja? Du har satt deg et mål i år. Ja, det har jeg også, Sverre. For jeg skal jo finne ut hva bærekraftig rekruttering betyr. Så det er en slags definisjon av bærekraftig rekruttering. Ja, jeg, jeg liker begrepet, og så synes jeg det litt vanskelig å skjønne hva er det som faller inn under det begrepet. Ikke sant. Og da har vi en plan om å belyse det begrepet fra litt sånn ulike vinkler. Ja, og det synes jeg så gøy, for nå skal vi jo gå live med rekrutteringsrådet. Og det første begrepet vi skal ta opp da, som kanskje er på veien mot bærekraftig rekruttering, det er jo mangfold. Ja. Så derfor så har vi lyst til å invitere deg som lytter av rekrutteringsrådet, du som sitter og hører på nå, til en live podcastinnspilling av rekrutteringsrådet den 9. april. Og det gleder vi oss jo skikkelig til. Og hvem vet, kanskje solen skinner over Aker Brygge. Skal du synge, eller? Nei, jeg skal ikke gjøre det. Men du gjorde det da. Jeg tror det er best for alle. Ja. Men det vi kan love er at det blir et bra event. Vi får med erfarne ledere innenfor HR og rekruttering. Vi får med Lovelin Brenna fra Sima, som hjelper oss å sette en definisjon på hva er egentlig mangfold. Og så får vi med 3 sterke ledere fra E24s ledertalentkåring for å belyse disse problemstillingene. Ja, jeg tror det blir kjempespennende, og så håper jeg vi et steg nærmere da, på å skjønne hva mangfold egentlig er, ja. Mangfold rekruttering, og hvordan mangfold bidrar til kanskje bærekraftig rekruttering da, Sverre. Ja, jeg gleder meg. Jeg også gleder meg til å se deg, du som lytter. Musikk